Ja, jeg skjønner de som eventuelt har holdt seg hjemme i dag på en kamp der det ikke er noen ting å spille for heller, annet enn stolthet. Der gir de bort ballen, og en kjemperedning av Ervik. Kunne fort stått 1-0 til Lillestrøm der. En elendig tersoppassning av Fennefoss. Kan Stabæk komme da? Bjørnesøy, får hun en fot på den? Ja, det gjør hun. Kan hun fyre? Bjørnesøy. Det er brukbart forsøk det av Stabæk spissen. Det er vel Åsland og Abrahamsen som står klare. Ser ut som en variant. Der da, redning på strek. Der kommer Bergsson inn som en reddende engel på strek og redder. Og der blåser lommer til pause. Stillingen den er 0-0. LSK har kjørt og vært det beste laget, men for så vidt greit at det står 0-0. Stabæk også hatt sine farligheter. Og spillerne de løper kjappere inn til pause enn det de har gjort så langt denne kampen nesten. Det Torsnes får sklidd inn. Nei, bommes det på ballen. Synes frispark inn. Abrahamsen, nukken variant. Der sitter han for Lillestrøm, og det er Elise Torsnes som gjør som hun som så ofte gjør. Skårer mål. Kommer Stabæk, får ikke frispark der, Lillestrøm, Bjørnesøy. Oi, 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 det er en perleskåling av Melissa Bjørnesøy, som banker inn. 1-1. Her kommer Nautnes. Får den inn. Der får Torsnes pirka inn 2-1. I farlig posisjon. Hvor ender denne, mon tro? Der svinges den inn. Bjørnesøy stanger inn utligningen. 2-2. Movold, fint til Dekkerhus. Kommer seg inn i boks, Movold. Der da! Hvor ender den opp? Nei, det... Utrolig nok så blir det ikke scoring på det angrepet der. Den havner i boks. Det er en enorm Stabæk-mulighet. Målvakten, og da er det stående applaus for Hjelmseth. Der er det hele over. Det ender 2-2 på Nadderud i sesongens siste kamp.